Du, når livet blir litt tøft, og det er blod og svette og tårer og slitsomt, da er det greit å få en oppmuntring, og da er det greit å stoppe opp litt og tenke, hva er dette her handler om? Og så ta tak i ting, sant vel? Det skal vi snakke om i denne her videoen. Men først, hvis du ikke har møtt oss før, jeg heter Anne-Kristin, dette er min mann, Odd. Vi har tre barn og har denne YouTube-kanalen Hjerte Hjemme, hvor vi snakker om familieliv, ekteskap og tro. Så var det sånn da, at vi la ut en video som bare jeg snakket forrige gang. Vi har, jeg tror nesten ikke vi har fått så mye respons på en video før. Kanskje ikke i forhold til views, men i forhold til private meldinger og tilbakemeldinger til oss. Folk som føler seg truffet, ja, folk som kjenner seg igjen. Du traff vel en nerve der, tenker jeg. Og du snakket jo om akkurat dette her, at livet tar tak, og det begynner å bli røyde på, for at vi kjenner at vi har ikke overskudd, og at ting kommer for brått på, eller tar for mye tid, og så tynger det oss ned. Særlig, forrige gang så snakket jeg særlig i forhold til mammarollen, så hvis du ikke har sett den videoen, så kan vi linke den over eller under, så trenger ikke gjenta alt det vi sa da. Men vi har snakket litt om og bedt litt over at vi har lyst til å spinne litt videre på det som jeg startet å snakke om sist, og da også knyttet til alle aspekter av livet. Altså særlig det her med å være far, det med å være mor, og det å være ektefelle, og det å leve i en familie, og også det her å møte livet da. For livet blir ikke alltid sånn som vi har tenkt. Nei, det er helt tydelig. Og det er ikke snakk om hele livet, det er snakk om kanskje bare en periode av livet, som ikke kanskje blir akkurat sånn som man har tenkt. Man kan planlegge så mye man vil, og man kan tenke seg grønn og finne ut plan A, plan B og plan C, men det er ikke sikkert at alt går etter planen hver eneste gang. Nå er det sånn at 2021 er over. Det var et år, for å si det sånn. For oss så var det et... turbulent år. Ja, jeg vil i hvert fall si krevende, utfordrende år. Kanskje turbulent var kanskje litt drøyt ord, ja. Altså, det er alltid hva man ligger i turbulens, da. Når det er litt turbulens på flyet, så er det litt ubehagelig. Det er sant, det rister litt nå da, i 2021. Nå tror jeg at 2021 var et utfordrende år for oss alle, på grunn av koronasituasjonen og sånn. Men for oss så kom det en god del ting opp på det. Og det føler jeg er litt sånn med livet, at hvis det er bare én ting som er vanskelig, så kan man kanskje håndtere det, men når det begynner å stable seg mange ting opp på hverandre, så kjenner man at, vet du, nå røyner det på, nå er det nok. Nå har vi nok utfordringer, nå står vi i nok ting, og så kommer det flere og flere ting, og så kjenner man bare, åh, det kjenner vi tar tak. Jeg tror at for oss så var det litt sånn at vi startet i 2021 og tenkte at vi skal gjøre dette sammen. Vi bestemte oss for at det her skal vi ta tak i ting. Så har vi jo merket at det har ballet litt på seg. Mm. Og vi kan jo komme med noen eksempler på vårt liv. Vi har ikke en sånn kjempebehov for å utdele masse personlige detaljer til hele internett. Vi er veldig, veldig glad i dere våre. Jeg bruker å kalle dere våre internettvenner. Vi er kjempeglade i dere, vi bryr oss virkelig om dere. Men så er det jo også en skille mellom et privatliv og et offentlig liv da. Men vi kan jo si at vi tenkte at 2021 skulle være et år der vi tok tak i noen helseutfordringer som vi hadde. Og det ballet litt på seg, Odd. Ja, det startet egentlig med at vi hadde en plan om at ok, vi tar tak i en ting eller to ting hver, og så tar vi og sjekker ut det, og så ballet det egentlig på seg med at det var voldsomt mye styr. Først går man til fastlegen, ikke sant? Så blir man videre sendt til spesialister, så er det undersøkelser. Og det endte egentlig opp med at de kjempefine helsefolkene endte opp med å finne ut at du trengte masse forskjellige undersøkelser, jeg trengte en operasjon. Det var ikke noe farlig operasjon eller noe sånn livstruende i det hele tatt, men det var en operasjon jeg måtte ta for å få det bedre. Så når jeg fikk greie på at jeg måtte ha en operasjon, så gikk jeg og grua meg hele sommeren. Den operasjonen var på starten av høsten, og siden jeg er veldig redd for alt som har med blod og operasjon og sånne ting å gjøre, så var det liksom ganske mye mentale ting som jeg måtte jobbe med også, som var kanskje like krevende som det fysiske. Ja, og det er jo ikke noe lett. Det er ingenting som er lett med å ha tre barn, ha et fullt liv, og så får man en sånn greie, ok, så må du til en ny legetime, så må du til en ny undersøkelse, så må du opereres, og så må du bli sykemeldt, og så kan du ikke gjøre det, og så kan du ikke gjøre det, og så må du vente med det, og så må du ta telefoner og ringe og sende e-poster og følge opp ting, og så er det timer til ditt og timer til datt, og så... Til slutt ble det litt sånn at vi tenkte i høst at nå må vi bare holde ut, liksom. Hvis vi bare blir ferdige med det her nå, så får vi bedre tid til å snakke sammen, og så kan vi få bedre tid til livet med Gud og med hverandre, og få puste, men så har det liksom ikke stoppet.
Og så begynte det å balle på seg, og jeg tror da var kanskje noe av greia at vi hver for oss begynte å tenke at åh nei, jeg har litt nok med meg selv. Og så begynte vi å på en måte, ikke separere oss, men det begynte å bli et lite gap mellom oss, for at jeg tenkte på mitt og du tenkte på ditt, og så snakket vi ikke så mye sammen. Og da plutselig så begynte jeg å, så begynte jeg kanskje å klandre deg, eller du, og tenke at ah, ja, men du gjør jo aldri, og så videre. Og da ballet det på seg i forhold til vårt forhold også. Og det var jo ikke akkurat det beste. Det er rett og slett når livet blir, altså, det blir ganske mye som skjer, så får vi... I 2021 har vi hatt mindre tid til hverandre enn vi vanligvis har. Og det med tid sammen, det har vi jo snakket om før i flere andre videoer. Vi kan sikkert legge noen linker til det, men det med tid sammen er utrolig stor nøkkel i å få en god og tett relasjon. Du må rett og slett ha tid til å snakke om ting, hvis ikke blir det misforståelser, og så blir det murring, og så går man og irriterer seg over ting. Det er bedre å få bare snakket ut og tatt det opp, og tillit hverandre, og få gått videre. Men hvis man ikke har tid til å ta de pratene, for de pratene må man jo ta når man har litt tid uforstyrret, helst uten barn og uten andre ting som må gjøres, så har vi jo merket at det har ballet litt på seg. Ja, så når du snakker om å holde ut da, jeg tenker bare at det å holde ut av ting, det går an, og man kan på en måte bare tviholde og tenke at ja, jeg kommer igjennom dette her, og så fortsetter jeg på neste. Men hvis da neste ting overlapper, og at du skal holde ut det, og så skal du holde ut det, og så skal du på en måte, til slutt så må du bare holde tviholde, fordi at du ser ingen utvei. Og da tenker jeg at kanskje det er en annen måte å gjøre dette her på, kanskje det er en annen måte som på en måte er, som du kan få hjelp til å holde ikke bare ut, men å holde fast. Jeg tenker at noen ganger så må vi ha noen sånne løfter om at ja, men bare vi kommer oss gjennom det, så da skal vi klare det. Hvis noen kan gi meg det løftet, så kan jeg holde fast på det løftet. Og det er en da som har gitt oss et løfte om at hvis vi bare holder fast på han, så skal han få oss gjennom. Der snakker jeg jo selvfølgelig om Jesus Kristus, og han har sagt at vi skal holde fast på han, og blikket festet på han. Og det har hjulpet oss. Og kanskje du kan relatere til det her der hvor du er i ditt liv, enten om du er mor og står i tøffe ting, om du er far og står i tøffe ting med dine barn, om dere går gjennom vanskelige ting i ekteskap, i deres relasjon, hvor dere føler at vi har aldri tid til hverandre. Det kan være jobb som står i veien, det kan være økonomi, det kan være at man holder på, la oss si at man holder på å pusse opp huset, og holder på i 3 år å pusse opp huset og blir aldri ferdig. Det er så mye, det er helseutfordringer, det er så mange sånne utfordringer som gjør at vi blir så skvisa noen gang i dette livet her. Og så er det jo også at vi lever i 2022, og det er veldig høyt tempo hele tiden. Sånn at det er på en måte ikke så, kanskje så mye pusterom. Vi har ikke så mye å gå på da. Så kommer man til et sted der man kjenner at jeg klarer det ikke. Vi klarer det ikke. Og da kommer vi til det her som du sa, at vi må ikke bare holde ut, for det må vi, men vi også holde fast. Gud har sagt i sitt ord i Jakob 4 at han står den stolte imot, men den ydmyke gir han nåde. Så å komme til et sted der du faktisk sier, Gud, jeg klarer ikke dette her. Da er vi egentlig på et sted som Gud ønsker å ha oss, for det er en ydmykende innrømmelse. Det er 2 ting vi mennesker er dårlige til, i alle fall jeg, men jeg tror sånn generelt. Nummer 1, å innse at vi trenger hjelp. Nummer 2, å be om hjelp. Ja, den sier jeg menig. Det å be om hjelp, det er jo egentlig en innrømmelse at dette her fikser jeg ikke selv. Og det er jo ikke akkurat det heldige da, for en som skal holde jula i gang og være den som faktisk er en sånn 1000 kunstner, eller den som kan alt. Jeg tror en sånn der indre redsel veldig, som ligger veldig ned i oss mennesker, er den der frykten for at jeg ikke er god nok, jeg er ikke bra nok. Og det er da å innrømme at, vet du hva, jeg fikser faktisk ikke det her. Da toucher man veldig borti den der, og det er litt sånn skambelagt også. For vi vil jo klare livet, vi vil være sterke, flinke, vellykka. Men så er det ikke så enkelt som bare det. Nei, og jeg tror Gud ser det og forstår det og vet det. Og derfor så har han sagt at den ydmyke, den som kommer og ydmyker seg og sier, Gud, jeg klarer det ikke selv, jeg trenger deg. Den gir han faktisk nåde og hjelp til å bygge seg opp igjen. Paulus skriver jo også i sine brev at i hans svakhet, da var han sterk, for da kunne Gud ta over, og så kunne han lede. I Jesaja 40 så står det, han gir den trette kraft, og den som ingen krefter har, gir han stor styrke. Det er jo et fantastisk løfte, tenker jeg. Men det verset innebærer at vi har kommet til en erkjennelse om at vi er trette. Ja, han gir den trette kraft. Og den som ingen krefter har, gir han stor styrke. Og det er en vond plass å være. Det er en vond plass å være, vet du, at jeg har ikke krefter. Men for oss har det vært noen dager dette året der jeg bare tatt 1 dag av gangen. Tenker jeg å komme oss gjennom denne dagen. Og så begynner vi på nytt med Guds nåde i morgen. Guds nåde er ny hver dag.
Og kanskje du har opplevd det i ditt liv også, at det har vært tida som er så utfordrende, eller kanskje det er en fase nå som er så utfordrende at du bare lever en dag av gangen. Gud hjelp meg gjennom denne dagen og denne natta, og så er det neste dag og neste natt. Og nå når vi snakker om dette her med at vi blir utslått og at vi blir liggende og tenker at nå klarer jeg ikke mer enn en dag av gangen, så må vi også ha i tanken om at vi må bare ikke bli liggende. Vi kan ikke bare ligge og synes på oss selv og tenke at dette her blir her til ting går forbi. Hent meg når verden går videre og når ting er over. Nei, vi er nødt til å ta tak i ting og gå til Gud og si at jeg klarer ikke dette her mer. Jeg trenger hjelp. Og så må vi innse det at vi er ikke utslått, men vi er bare nedslått. Og vi klarer å reise oss igjen. Med Guds kraft så kan vi reise oss opp og vi kan ta tak i de tingene vi har utfordringer med. Og så kan vi slippe Gud inn i det, og så kan vi sammen, eller la han få lov til å jobbe med oss, og jobbe med disse tingene her. For til og med Paulus, han som har skrevet mesteparten i det Nye Testamentet, og han lar oss få lov til å høre hva Gud ønsker med oss i sine brev, han hadde jo mange utfordringer i sitt liv, der hvor han ble prøvd på det ene og det andre. Og i 2. Korinter 4, vers 8, så sier han at vi er hardt presset på alle kanter, men ikke knust. Vi er tvilrådige, men ikke i fortvilelse. Vi er forfulgt, men ikke forlatt. Nedslått, men ikke ødelagt. Og dette her bærer jo et vitne på at her kan vi gå videre. Det er ikke dermed sagt at selv om vi opplever prøvelser, så gir vi opp. For eksempel ekteskapet, at vi tenker at nei, det er ikke verdt det, jeg orker ikke det, jeg vil heller gå alene. Nei, vi kan heller jobbe oss gjennom det. Og med Guds hjelp og Guds nåde, og det å ta han med på laget, det vil også gi en helt annen dimensjon til ekteskapet. Og til forholdet mellom oss og barna våre. Eller i jobben vår, eller i helserelaterte utfordringer. Så det å ikke gi opp, det å ikke bare bli liggende nede, det tror jeg er en nøkkel til å komme seg litt videre i livet med Gud. At man bestemmer seg for at selv om dette her er vanskelig og tøft, så velger jeg å gå for Gud, og at vi sammen med Gud kan jobbe oss gjennom ting. I Jeremia 13 så står det også et vers som jeg har lyst til å oppfordre til, akkurat i forbindelse med det Odd sa, om ikke bare bli liggende på sofaen og spise potetgull og sjokolade og se på film. Jeg innrømmer at jeg har gjort en god del av det også de siste månedene, med sammen vi driver og bekjenner ting her. Men det verset, så står det: dere skal søke meg, og dere skal finne meg. Når dere søker meg av et helt hjerte, lar jeg dere finne meg. Det har vi på veggen vår her på hjemmekontoret, for det er så viktig å minne oss selv på at det er ikke bare sånn at vi skal legge oss ned på sofaen og se på filmer og serier og tenke, vet du Gud, du får bare gripe ut, for da gidder ikke jeg noe mer. Det er lov til å ha sånne dager der man tenker det også, det er ikke det. Men vi har et løfte at når vi søker Gud, han ønsker at vi skal søke han. Da lar han oss finne han. Og det er en relasjon her, sant? Det er en dans, eller hva vi skal kalle det, mellom oss og Gud. Ja, det blir jo litt sånn at det blir som å ha en venn, ikke sant? Eller en nær slektning, eller en familiemedlem. Da at hvis en bare tar kontakt hele tiden, så blir det jo på en måte en litt sånn feil balanse i et vennskap, kanskje. Men hvis begge to er ivrige på å ta kontakt, så har vi en helt mye bedre relasjon. Og jeg vet i hvert fall en som er ivrig hele tiden, og det er jo Jesus. Og han venter på oss med åpne armer. Jeg tenker, hver morgen er Guds nåde ny. Da står han der med åpne armer og sier, Anne-Kristin, i dag kan vi være sammen, liksom. I dag, jeg kan gå gjennom dagen sammen med deg. Jeg kan hjelpe deg. Så det handler jo mye om meg da, at jeg må vende hjertet mitt mot han. Det er egentlig litt sånn artig at du sier det med vende hjertet mot. Vi er jo, som Anne-Kristin sa, hjemmekontoret vårt og vår kanal som heter Hjerte Hjemme. Det handler egentlig om hjertet, og hvor har du vendt hjertet hen, og hvilket hjem er det hjertet er i. Det handler om å ha hjertet hjemme i vår familie her på jorda, og det handler også om å ha hjertet hjemme hos Gud, og vende hjertet mot han. Og så er det sånn, kjære dere, at Gud har ikke lovt oss et liv her på jorda uten lidelser og trengsler. Vi lever i en verden som er full av meninger, og full av forskjellige mennesker som gjør forskjellige ting, og det er ikke sikkert at alt er til det beste for oss. Men vi har en god Gud, og hvis vi lener oss på han, så kommer vi til å komme oss gjennom dette her. Peter snakker mye om i sitt brev at vi skal oppleve lidelser. Og Paulus snakker også om det i sitt brev til Korinteren, for eksempel. At vi kan møte på lidelser.
og kanskje spesielt vi som også tror på Jesus og etterfølgere av han, at vi skal oppleve lidelser og forfølgelser i denne verden som her. Det ikke dermed sagt at vi skal unngå de, eller prøve å komme oss bort fra de, men vi har også et løfte om at når vi midt i lidelsene, så skal vi også bli trøstet. Vi har en hellig ånd som gitt etter at Jesus for opp til himmelen igjen, så sendte han sin hellige ånd som skal trøste oss. Ved ånds trøst så skal vi også få lov til å komme oss igjennom disse lidelsene som vi opplever her i verden. Og så må jeg også si at det er jo, vi står mye sterkere hvis vi står sammen. Altså hvis Odd og jeg blir så, får så nok med oss selv at vi blir helt sånn oppslukt av bare mine behov, eller min smerte, eller min lidelse, eller mitt problem, så glemmer vi kanskje at vi står sammen. Så hvis man klarer i et ekteskap, la oss si at man har noen utfordringer som ikke gjelder ekteskapet, men har utfordringer med et av barna, eller økonomi, eller jobb, eller livsstil, eller helse, eller et eller annet sånt, så står man veldig mye sterkere hvis man klarer å stå sammen. At det er oss mot røkklasket, så det er oss mot verden. For da vet jeg i alle fall at jeg kan lene meg på Gud, og så kan jeg også lene meg på ektefellen min, og vi to står sammen. Så er det hvis lidelsen eller smerten er i relasjon mellom oss to, så kan det være utrolig godt å stå sammen med noen andre, tenker jeg da. Få et annet par inn, få en familieterapeut, få sjelesørger, pastor, noen som du stoler på, som også har kompetanse til å hjelpe. Så har jeg lyst til å avslutte med noe som kom til meg når Odd og jeg drev å snakke litt gjennom hva vi skulle snakke om i denne videoen. Og det var rett og slett den fortellingen om disiplene i stormen sammen med Jesus i båten. Den kan du lese om i Lukas 8 hvis du ikke har den friskt i minnet. Men det er altså sånn at disiplene reiser ut sammen med Jesus for å hvile seg og være sammen med han i båten. Jesus er helt utslitt og utmattet av alt som har skjedd de siste dagene. Han sovner i båten, og midt ut på sjøen der, så blåser vinden opp og bølgene opp, og det blir faktisk så ille at disiplene de tror de skal dø. De får dødsangst, de på en måte ser døden i øyet og er så fortvilet at de vekker Jesus. Det som skjer når de vekker Jesus, er at han stiller stormen og stiller bølgene og stiller vinden. Og denne historien er jo kjent for oss mange som er glad i å lese i Bibelen, eller har gått på søndagsskolen når vi var små. Men det som ble så klart for meg var at hvis jeg hadde valget mellom å reise ut med Jesus og kose meg i en seilbåt med sol og varme og god mat, så hadde jeg heller valgt det, i stedet for å reise ut med Jesus og så bli møtt med å se døden i øyet, og stormen og den forferdelige angsten de gikk gjennom. Og så kjente jeg meg litt sånn, det er jo så typisk, for jeg vil jo egentlig helst bare ha det bra. Jeg vil jo helst kose meg og spise god mat og slappe av og sitte i sola. Og det er jo det jeg helst har lyst til. Men det var jo stormen, altså lidelsen, smerten, stormen i livet som gjorde at disiplene fikk oppleve Jesus på en ny måte. Det var stormen som gjorde at de fikk se at han kunne gjøre under, at han kunne rope, altså når de ropte på han så svarte han, altså det her med bønnesvar. Og tenker jeg, trekker parallellen til vårt liv da, at noen ganger er det i stormen vi får se nye sider ved Jesus som vi aldri vil ha sett. En vakker solskinnsdag ute på sjøen, med å spise reker på loff og drikke cola liksom. Så en liten sånn oppmuntring hvis du føler at du står i en storm, og livet er supertøft akkurat nå. Rop på Jesus. Det er min utfordring til deg. Rop på Jesus. Og se hva han har lyst til å gjøre i ditt liv. Kanskje du kommer til å møte ham på en måte som du ikke ville ha møtt ham på ellers, eller som du kanskje aldri har møtt ham på før. Jeg tror at Jesus ønsker å gripe inn i vårt liv med det vi står i, og i ditt liv med det du står i. Det som er litt kult at i etterkant av når Jesus har stilt den stormen, så står det i et av evangeliene at det ble en mektig stillhet. Og en mektig stillhet, jeg vet ikke hva forskjellen på vanlig stillhet og mektig stillhet her, men jeg regner med at de opplevde at Jesus var herre over storm, over vind, over bølger og alt. Og det er klart at det ga et nytt aspekt til hvem Jesus var. Så jeg tror at hvis man roper på Jesus midt i stormen, så kan man få et helt annet bilde av hvem Jesus er, og forvente at Jesus gjør et under i situasjonen. Helt til slutt så vil jeg bare minne på at Jesus er i går og i dag akkurat den samme. Til evig tid, står det. Det er jo en oppmuntring i forhold til at Jesus stilte stormen for mange, mange år siden. Med disiplene så er han den samme i dag og kan gripe inn også i dag. Det var egentlig det siste vi hadde lyst til å si i dag. Vi er takknemlige for at vi kan få lov til å dele dette med dere. Og vi håper at dette kan være til oppmuntring og til trøst. Hvis du kjenner at denne videoen traff deg,
så er det veldig fint om du kan slenge på en tommel opp, eller legge inn en kommentar, eller sende oss en melding eller noe sånt, fordi at når vi driver og legger ut inspirasjonsvideoer på nett, så er det ikke alltid lett å vite liksom, hva er det som treffer, hva er det som er til størst oppmuntring. Sånn at gi oss gjerne en liten tilbakemelding. Bare legg et hjerte ned i kommentarfeltet, så hjelper det oss å se at dette var noe du synes var bra. Kanskje du har lyst til å høre mer om. Er det andre ønsker du har for videoer dette året, så legg det også i kommentarfeltet, så kan vi se om vi klarer å gjøre noe med det. Gud velsigne deg! Og din familie, og så ses vi i neste video. Ha det bra.